Velkommen. Vi skal nå se litt mer på ettpunktsformelen, og vi skal se eksempel på hvordan vi bruker den. La oss tenke oss at vi får oppgitt følgende informasjon. Vi vet at en linje går gjennom to punkter. Gjennom punktene 0 og minus 1. Og det andre punktet den går gjennom er 1 og 1. Nå får vi ikke oppgitt noe om stigningstallet enda, men vi vet at vi kan finne ut stigningstallet ved å ta og se på forskjellen i y-verdiene og dele på forskjellen i x-verdiene. Slik. Og da vil dette her være x1, og dette her være y1, og dette her blir x2, og dette blir y2. Så vi setter rett og slett inn i formelen, y2 minus y1 er 1 minus minus 1, og x2, den er 1 minus 0. Så 1 minus minus 1 er 2, 1 minus 0 er 1, så stigningstallet til denne funksjonen, den er 2. Hvis vi nå skal bruke ettpunktsformelen for å finne funksjonen, ettpunktsformelen, så vet vi at den så ut som følger. Y minus Y1 er lik A ganget med X minus X1. Det som ofte kan være litt vanskelig er hvordan man bruker formler. Nå kan vi velge hvilke av de to punktene vi skal bruke. Så hvis jeg nå velger med dette punktet her som utgangspunkt for å bruke ettpunktsformelen, så skal vi se at vi kommer fram til funksjonsuttrykket. Vi kjenner A. Den har vi regnet oss ut til. Den er 2. Og så kjenner vi x1, den er 0, og vi kjenner også y1, den er minus 1. Ja, da setter vi inn. Y er den vi skal finne. Y1 er minus 1, så da blir det minus minus 1. A er 2. X-en lar vi stå, den skal være i funksjonsuttrykket til slutt, minus x1 som er 0. Vi renskriver litt, y minus minus 1, det er y pluss 1. X minus 0, da står egentlig bare x-en igjen, så da er det 2 ganger x, fordi vi må gange inn i alle ledd, men siden det siste leddet inni parentesen er 0, så sitter vi igjen med bare 2x. Da er det bare å flytte over ettallet, og vi sitter igjen med funksjonsuttrykket y er lik 2x minus 1. Så dette er funksjonsuttrykket, og vi kom fram til dem ved å bruke ettpunktsformelen. La oss bruke ettpunktsformelen en gang til, men nå skal vi bruke det andre koordinatet, så skal vi se at vi forhåpentligvis kommer fram til det samme svaret. A er fortsatt 2, men nå skal vi bruke et annet punkt, og da bruker vi x2 og y2, men jeg skriver allikevel x1, for det er det vi bruker i formelen. Det er bare x-verdien vi er ute etter her, så den er 1, og y1, den er også 1 i denne formelen her sånn.
Vi setter opp ettpunktsformelen. Y minus Y1 er lik A ganget med X minus X1. Så setter vi inn de verdiene vi har. Y minus Y1, den er 1. A var 2. Og inni parentesene så får vi X minus 1, slik. Vi ganger ut parentesen, ganger 2-tallet med begge ledda inni parentesen. Da får vi Y minus 1, den gjør vi ikke noe med enda. Så får vi 2 ganger X, det er 2X, minus 2, fordi 2 ganger minus 1 er minus 2. Det siste vi gjør er å flytte det leddet, minus 1, over, slik at vi står igjen med y. Da får vi y er lik 2x minus 2. Da må vi huske å bytte fortegn, så vi flytter over likestegnet. Så da blir det pluss 1. Og minus 2 pluss 1. Da sitter vi igjen med y er lik 2x minus 1. Og det stemmer godt overens med det vi fikk på første utregninga, og vi ser at ettpunktsformelen den fungerer på alle lineære funksjoner. Vi kan også velge hvilket punkt vi tar utgangspunkt i, men den krever at vi kjenner stigningstallet, og i hvert fall da ett punkt som linja går igjennom.